God morgen. Jeg er syk. Jeg har vært hjemme 4 dager denne uke, så jeg har begynt å ha litt cabin fever. Jeg har snakket med min selv veldig mye. Litt for mye. Så først takk til alle dere som spurte meg nå. Og også takk for dere som sa at jeg er flink på norsk. Det er veldig snill av dere. Jeg må sette inn et disclaimer at hvis du snakker engelsk, du må huske at jeg er ikke flytende på norsk, så engelsk tekster som du leser nå, det er hva jeg har lyst å si, men det er ikke akkurat hva jeg sier på norsk. Hanna 05 kull spurte hvor mye er målet ditt abonnenter til YouTube, og det var 100. Her er hvor jeg skriver ideen min til blogg og YouTube-kanalen min, og dere kan se at jeg skriver her YouTube 100 subs 29. februar. Jeg skriver denne på onsdag. Var det på onsdag? Kanskje, nei, det var på tirsdag. På onsdag, jeg våknet opp til 110. Så det er spennende. Neste målet mitt er at jeg kan få 500 abonnenter før bursdagen min. Og det er på... jeg er dårlig med hvordan å si datoer. Men 4. mai? 4. Fortsatt meg. Ja, så vi får se. Birgit Årsgård spurte meg hvordan ser du for deg livet ditt om 10 år? Det er en bra spørsmål. Jeg håper at jeg har en jobb hvor jeg kan bli kreativ, og jeg kan skrive, og så kanskje lage video. Og jeg håper at jeg har et hyggelig hus, og kanskje min egen familie. Jeg håper at jeg er glad og sunt, og mye venn som jeg elsker, og ja. Jeg begynte å filme denne videoen i går, men jeg var så syk, og jeg hørtes ut som en gammel mann, så jeg skal prøve igjen i dag. Flere av dere spurte hvor gammel er jeg. Jeg er 25, halvveis mellom 20 og 30. Jeg vet ikke hvordan jeg føler om det. Ring, ring, go away, come again another day. Så det er en dag å bare ha på pysj, og så tenne peisen. Og så jeg har ikke sminke på, fordi jeg skal komme til en fest i kveld. Jeg skal vente og sette på sminke. Han 05 cool spurte hvor styrke har du på brillene dine, og så hva favorittdyr. Så jeg husker ikke hvor styrke mine brillene er, men det er veldig sterk i hvert fall. Hvis jeg tar de av, jeg kan se nesten ingenting. Favorittdyr min, det er ikke så spennende å si, men jeg elsker hundene. Jeg har aldri møtt en dårlig hund. Nei. Flere av dere spurte hvor lenge har du vært i Norge, og hvor lenge har du lært norsk. Jeg flyttet til Norge i 2012. Og jeg tror Henrik begynte å lære meg før vi flyttet, så kanskje det var 2011. Men det var bare kanskje 2 eller 3 år. Det var kanskje bare i fjor at jeg begynte å konsentrere på det mye. Også i januar denne år, jeg har begynt et kurs som heter Campus Online. Toby Awesome spurte hvordan er norsk som språk. Er det vanskelig å lære seg? Liker du det? Jeg kan si at ja, jeg liker det, men det er vanskelig fordi alle... Oi, jeg sitter på en... Jeg satt på denne, det var ikke så hyggelig. Norsk folk snakker engelsk utrolig bra. Hvis
det et ord jeg vet ikke når jeg snakker med noen. Det veldig lett å bytte til engelsk. Noen ganger jeg blir veldig sliten i hodet mitt når jeg snakker norsk, og spesielt når jeg på en fest eller det mange folk som snakker høyt og fort norsk. Det ganske slitsomt, men det også det kult å lære en andre språk. Amanda RJ spurte mellom 1 og 10, hvor godt kan du snakke norsk? Hvis jeg bestemmer, det kanskje bare 4 eller 5, men det ikke så lett å skjønne hvor bra du på en andre språk. Kristiane Reilstad spurte hva det beste med å flytte til Norge, og hva var den største forandringen mellom Norge og England, positivt og negativt? Den beste ting med å flytte til Norge at når du flytter til en annet land, du lærer mye om deg selv. Du lærer hva du liker, og hva du mest komfortabelt med, og du vokser opp mye. Og den andre beste ting var at jeg elsker norsk natur. Det utrolig vakre. Jeg vokste opp i en landsby i England, når det var mange strander og skogene. Jeg liker å besøke byene, men jeg en landsbyjente, så det kult å ha så mye vakre natur rundt meg. Og den største forandringen positivt var det at i England jeg tror folk litt for høflig, og det betyr at ofte engelsk folk sier ikke hva de mener. De sier noe annet for å bli høflig. Så det kan bli vanskelig å forstå hva andre folk mener. Men i Norge, folk sier hva de tenker. Det var noe å bli vant til, men det mye lettere. Og det negative var at litt samme ting, fordi hva det betyr å være høflig til meg, fordi jeg engelsk, at du sier unnskyld og takk veldig mye. Jeg vet at det litt irriterende å bli sånn, men det var jeg vant til, og jeg tror det litt forskjellig i Norge, så det var litt å bli vant til. Julie Kallen spurte hva din favorittfarg. Jeg må si at det blod. Esten Ruden spurte nå ble de veganer, og hvordan det grunnen til å være veganer? Jeg kan ikke si at jeg vegansk nå lenger, fordi jeg spiser egg. Jeg spiser ingenting annet som kommer fra en dyr. Grunnen at jeg liker ikke å tenke på at jeg tar noe fra en dyr, og at dyr brukt til å spise eller noe. Så mange av dere spurte hva det beste med Henrik. Det vanskelig å si, fordi jeg elsker han, og det mye at jeg elsker om han, men jeg kan si at han veldig morsom og omtenksom. Han alltid hyggelig med alle han møter, og jeg synes det kjempekoselig. Pandagutten spurte hva pleide du å gjøre når du bodde i England? Jeg var en student av journalism. Jeg skrivet mye til nettsider og magasins, og jeg gjør det nå faktisk også, men jeg gjør det litt mer i England. Pandagutten også spurte hva det beste du vet i hele verden? En bra bok, tror jeg. Emilie Larsen spurte hvor mye fritiden din går til YouTube. Det vanskelig å si, men for eksempel, når jeg filmet en dag i livet mitt, jeg brukt kanskje 4 timer å filme, og så kanskje 4 timer igjen året det. Og jeg har lyst til å fortsette med denne slags video, men det går fortere når jeg blir bedre, når jeg blir mer vant til å redigere.
Men jeg er en student, og så jeg jobber kanskje 15 timer hver uke. Og så jeg studerer norsk, og så har jeg lyst til å være med Henrik, så det vanskelig å finne tid, men jeg har lyst til å gjøre det. Anne N. Hansen spurte hva den beste filmen du har sett? Og jeg kan si at det det vanskelig å velge, fordi hvis du spør meg I morgen, det sikkert blir en andre svar. Men jeg har alltid likt My Neighbor Totoro, som en Studio Ghibli-film. Og så jeg elsker Amelie. Jeg synes det veldig vakker musikk. Spillglede Norge spurte hva din favorittserie? Jeg tror det Breaking Bad og Hallo, du kan komme inn hvis du... Hei! Jeg så akkurat at jeg har på meg en t-skjorte feil vei. Det ganske søtt. Ja. Men Game of Thrones, også Breaking Bad. Men akkurat nå, jeg ser på The Vampire Diaries, season 7. Jeg elsker det. Spillglede Norge også spurte, hvem din favoritt-youtuberen? Bortsett fra Bye Bye og Hyggen, og alle kanaler som Henrik og gjør det. Så jeg liker Good Mythical Morning. De amerikansk, og de gjør mange rart ting, men de morsomt. Og så fant jeg en norsk kanal denne uke, som en jente som heter Pietid, eller kanalen heter Pietid. Hun veldig morsom. Neste spørsmål fra mange. Ja, det mange som har skrevet det. Det veldig bra dokument. Hvordan og når møtte du Henrik? Når lettere å svare. Det var I 2010. Vi hadde en mutual venn, var det? En felles venn? En felles venn. Henrik var en fotograf, og jeg var en journalist, var det? Journalist. Så hun anbefalte at vi jobber sammen på en projekt, og vi gjorde det ikke, men vi snakket på Facebook og bestemte oss å ta en tur til en dyrbutikk og kjøpe fisk. Og the rest is history, som de sier. Spørsmål fra Silje. Hvordan fridde Henrik til deg? Du kan svare det. Det var I en park I Maurstad. Ja. Og det var I februar. Så det var... Rett over 2 år siden, faktisk. Ja. Så det var fairy lights, lys. Og lys. Lys I trærne. I trærne. Så det var veldig, veldig romantisk. Og han var veldig traditional om det. Og han went down on one knee. Var det. Gikk ned på et kne. Ja. Så ja, det var veldig romantisk faktisk. Jeg glemte words of wisdom. Visdomsord. Hva visdomsord din for I dag? For I dag? Ja. Ta på t-skjorte riktig vei. Ja. Lurt.